I det daget, da vår Herre og Sankt Peder gikk og vandrede her på jorden, kom de en gang inn til en kone, som sagde bagda hun het Gjertrud, og hadde en rød hue på hovedet. Da de hadde gått lenge og de begge var sultne, bad vår Herre henne sove akkert om en levsens mage på. Ja, den skulle han da få, men et bitte litet emne tog hun og kjevlet ut. Allikevel ble det så stort, at det fylte hele takken. Nei, så ble den levse for stor, den kunne han ikke få. Hun tok da et enda mindre emne, men da hun hadde baget det ut og brettet på takken, ble den levse også for stor. Den kunne han heller ikke få. Tredje gang tok hun et enda mindre emne, et bitte litet et, men også den gang ble levsen alt for stor. Så har jeg ikke noe at give gjær, sagde Gjertrud, I får like så godt gå igjen uten smakebudde, for levserne blive alle sammen for store. Da ble den kjærlige herre vred, og sagde, fordi du unte mig så slet, skal du have den straff, at du skal blive til en full, og tage din tørre føde mellom barkove. Og ikke få noe at drikke oftere enn hver gang det regner. Og neppe hadde han sagt det sidste ord, så ble hun til Gjertrudsfuglen. Og fløy fra Bakstefjæren opp igjen en skorstensbybben, og enda den dag I dag da man ser henne flyve omkring med sin røde hue ganske sort over hele kroppen. Efter det at piben svertede henne, hun hakker og pikker bestandig på trærne efter mat, og piber mor regnvir, hun alltid tørst, og da venter hun drikke.